Hva er forskjellen på Microsoft 365 Business Standard og Microsoft 365 Business Premium? Mange er usikre på hvilken Microsoft 365 abonnement de skal velge. Ikke alle er klare over hva som er forskjellen på Microsoft 365 Business Standard og Microsoft 365 Business Premium, som er de mest populære skytjenestene fra Microsoft. I denne videoen skal du få se hva som er forskjellen og hvorfor du bør velge Microsoft 365 Business Premium for å få mer sikkerhet for pengene. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei, jeg heter Christian og er Microsoft 365-kunderådgiver her på AGS IT-partner. De fleste bedrifter har i dag investert i en Microsoft 365-løsning, og det aller mest populære abonnementet til Microsoft i Norge heter Microsoft 365 Business Standard. Men er det egentlig det beste abonnementet du kan få fra Microsoft? I denne videoen skal du få se nærmere på følgende. Hva får du med Microsoft 365 Business Standard? Hva er forskjellen på Microsoft 365 Business Standard og Business Premium? Og hvorfor du bør velge å oppgradere til Microsoft 365 Business Premium dersom du ønsker å få mest mulig sikkerhet for pengene dine. Okay, så hva får du med Microsoft 365 Business Standard? Business Standard kommer inkludert med produktivitetsverktøyene som du kjenner, som for eksempel Word, Excel, PowerPoint, som har vært en del av hverdagen til de aller fleste i årevis. I tillegg får du profesjonell e-post med Outlook og kalender, og ikke minst skylagring med OneDrive, SharePoint og Teams. I de siste årene nå har det vært veldig stor fokus fra Microsoft på samhandling, og spesielt nå under covid-19 har etterspørselen på at dette er eksplodert. Et tydelig bevis på det er når du ser hvilken utvikling Teams har hatt, både på funksjonalitet og utbredelse. Sikkerhet på Microsoft datasenter. Microsoft bruker vanvittig summer hvert eneste år på å øke sikkerheten i alle løsningene sine, og er en av de ledende aktørene i verden på å sikre skytjenester. For eksempel har Microsoft sikret dataene dine med flere kopier distribuert på flere av datasenterene sine, slik at du ikke skal miste dataene dine dersom et datasenter går ned. I tillegg er det streng sikkerhet på adgang og tilgang til data på datasenterene. Kommunikasjonen mellom deg og datasenterne til Microsoft er kryptert, slik at ingen andre får tilgang ved å lytte til kommunikasjonen. Microsoft-tjenesten i seg selv blir ikke hacket, men det er personer som bruker tjenestene som står veldig utsatt med Microsoft 365 Business Standard. Og dersom bruker får sitt brukernavn og passord på avveie, vil hacker da ha direkte tilgang til bedriften. Som oftest kommer slike angrep via e-post, som prøver å stjele brukeridentitet via farlige lenker eller vedlegg. Tjenesten i Microsoft 365 Business Standard er velutviklet og sikret av Microsoft, mens brukeridentiteten ofte sikres av den enkelte ansatte, og er derfor ikke nødvendigvis helt sikker. Hva er forskjellen på Microsoft 365 Business Standard og Business Premium? Den største Microsoft 365-pakken fra Microsoft heter Microsoft 365 Business Premium, og er storebroren til Microsoft 365 Business Standard. Så hva er egentlig forskjellen mellom disse to pakkene? Jo, det er nettopp det jeg nevnte tidligere, nemlig sikring av brukeren, og ikke bare tjenestene. Microsoft 365 Business Premium inneholder akkurat de samme tjenestene som Business Standard, slik som Word, Excel, PowerPoint, Exchange, Teams, OneDrive og SharePoint. Så med Business Premium vil du jobbe akkurat slik du er vant til med Business Standard. Men i tillegg til dette så får du et sett med førsteklasse sikkerhetstjenester, slik som tofaktor autentisering, Defender for Office, som sikrer e-post mot farlige lenker og vedlegg, Azure Information Protection og Intune, som sikrer PC-er og mobiler mot hacking. Med Microsoft 365 Business Premium vil du automatisk sikre dine ansatte mot hacking ved å sikre brukeridentiteten deres og enhetene deres på en brukervennlig måte som ikke kompliserer arbeidsdagen. Det er mange bedrifter som allerede har tatt det lure valget med å oppgradere Microsoft-abonnementet sitt til Microsoft 365 Business Premium. Men det er fortsatt mange som fortsatt står igjen på Business Standard. Noen velger bevisst denne pakken selv om de er klar over hvor lite sikkerhet man står med, mens andre vet kanskje ikke om dette i det hele tatt. Hvorfor du bør velge å oppgradere til Microsoft 365 Business Premium dersom du ønsker å få mest mulig sikkerhet for pengene. Som du kan se i denne tabellen, så kan du få alle de ekstra sikkerhetsverktøyene fra Microsoft for kun 66 kroner mer. Her får du blant annet tofaktorautentisering, som er den viktigste beskyttelsen ifølge NorSIS mot hacking av brukeridentitet. Ja, faktisk sier undersøkelsen at du kan sikre deg mot 99% av vellykkede hackerangrep med tofaktor aktivert på skytjenestene dine. I tillegg til det får du også innebygget beskyttelse mot å bli lurt på e-post via farlige lenker og vedlegg, uten at dette påvirker brukeropplevelsen din. Det er også mulig å kjøpe tjenestene hver for seg, men dette blir dyre for deg. Her har Microsoft bundlet alle sikkerhetsverktøyene du trenger i en veldig prisgunstig pakke, da, som er Business Premium.
Så hvordan får du oppgradert Microsoft 365 Business Premium dersom du har Microsoft 365 Business Standard? Her det tre punkter som viktige dersom du ønsker å oppgradere til Business Premium. Det første punktet at du må oppgradere lisensene dine til Microsoft 365 Business Premium. Her slipper du å kjøpe helt nye lisenser. Du får en glidende overgang fra det gamle til det nye. Og dette hjelper IT-leverandørene deg med, som regel helt gratis. Det andre da å sette opp Defender med e-postsikkerhet for alle dine ansatte. Dette ikke en så kostbar affære, og bør du kun ta noen få timer å sette opp, litt avhengig av hvor mange brukere du har. Nummer 3. Oppsett av tofaktor på brukere og maskiner. Her må du regne med at det koster noen konsulenttimer fra din IT-partner for å få det riktig satt opp. Dette litt mer avansert, så husk å få en rutinert IT-leverandør med kvalifisert kompetanse som kan sette opp disse tjenestene for deg. Du bør regne med ca. 1000 kroner per bruker eller mer, litt avhengig av tilgjengelighet på brukere, utstyr og alder på PC-parken din. Vi opplever at mange som kommer til oss allerede betaler for Microsoft 365 Business Premium, men IT-leverandøren har ikke satt opp tjenestene. Det som har larm i huset ditt uten at det skrudd på, bortkastet penger og falsk trygghet rett og slett da. Så dobbeltsjekk det med IT-leverandøren din. Det var alt jeg hadde for denne gang. Håper du likte videoen. Dersom du ønsker å høre mer om eller interessert i Microsoft 365, så kan du ta kontakt med oss på vår hjemmeside, chat, telefon eller e-post. Vi deler ukentlige innlegg med faglig innhold, så følg med videre på LinkedIn eller blog.ags.no. Vi ses i neste innlegg.